Hvem skal jeg bygge bedrift med? Hvis du har en god idé, det forståelig at du ønsker å utvikle den så langt du kan før du involverer andre. Det tross alt din idé, ikke sant? Likevel viser all erfaring at gründere som har et godt team rundt seg, har større sjanse for å lykkes enn de som jobber alene. Skal du gjøre ideen din om til en levedyktig bedrift, trenger du sannsynligvis kompetanse og erfaring du ikke har selv. Kanskje trenger du flere hoder for å utvikle tjenesten, eller flere hender i produksjonen. Hva som et godt team kan variere, men noen roller går igjen. Noen må ansvar for økonomien, og kanskje trenger du noen som god på salg og markedsføring. Det hjelper ikke å ha verdens beste produkt dersom du ikke får det ut til kundene. Et godt team et mangfoldig team. Ulikhet i kjønn, alder, kompetanse og kulturell bakgrunn kan gi flere og bedre ideer og øke sjansen for å lykkes. I et team kan det med andre ord være en stor fordel at ikke alle har samme bakgrunn. Mange gründere starter sammen med venner, studiekamerater eller bekjente. Det gir trygghet, men ikke nødvendigvis hva bedriften trenger. I tillegg til det formelle teamet kan det være et godt tips å være bevisst på å bruke eget nettverk, bedriftens styre, investorer eller andre som kan gi deg gode råd og sparring. Vet du hvilken kompetanse du trenger? Har du et godt sammensatt team? Og vet du hvor du skal finne de riktige folkene? Da øker du sjansen for å lykkes. Les mer om oppstart av bedrift på innovasjonnorge.no.